Og jeg kjenner at Gud gjør noe nytt. Jeg bare slo opp på noe her nå, for jeg tenkte på det er jo en del ting som skjer rundt omkring i verden, sant? Og det er viktig at vi har fundamentet på plass i livet vårt. At vi på en måte ikke blir styrt av alt det andre som prøver å påvirke oss. Det er viktig at vi på en måte vet hvem vi tror på, at grunnvollen er på plass. For Jesus, han vil gi fred. Jesus kommer aldri med frykt. Jesus kommer aldri med angst. Det tilhører ikke det himmeles rike. Det tilhører ikke Guds rike. Og når alt skjer rundt oss, er det viktig at vi er forankret, og at vi vet hvem vi tror på. For jeg leste noe her, jeg synes det er så vår åndskamp løses ikke og vinnes ikke ved politiske beslutninger, men ved at kirken reiser seg, menigheten reiser seg for de verdier og de sannheter som Kristus står for. Amen. Det er en åndskamp som vinnes ved åndskraft, Amen. Og ikke ved fysiske våpen. Dette er en åndskamp som skal vinnes med åndskraft. Også inn i det politiske miljøet. Det er ikke det jeg mener. De skal være der, men vi skal be om at de blir påvirket av den hellige ånd, og at den er der. Vi skal be for våre politikere, men det er viktig at vi vet hvem vi tror på, og hvor vi vinner seieren henne. Så leste jeg synes det er så bra skrevet, for hvis du er redd for islam, så ta opp tradisjonen og begynn å gå i menigheten. Er du redd for Koranen, så sørg å bli kjent med Bibelen. Er du redd for Muhammed, så bli kjent med Kristus. Amen. Hvis du er redd trusler og farlig risiko, som jo er reell, men lev med Herren som hyrde. Hvis du gjør alt dette, få sterkere bevissthet om det og fordypning i det, og lev ditt liv i evighetsperspektiv midt i denne tiden. For det at Kristus og hans kirke har overlevd, ekspandert under alle omstendigheter i hele verden. Kirkens trygghet, fred og tillit er i Kristus. Vår fred, vår tillit er i Kristus. Jeg vet hvem jeg tror på. Jeg vet hvem som døde for mine synder. Jeg vet hvem som har tatt bolig inn i her. Vi hadde besøk av en ateist rett før vi kjørte inn her. Og han likte så godt å diskutere, sa han. Ja, det gjør du sikkert, sa jeg, men du skjønner bare det, sa jeg, at det som jeg har opplevd inni her, det er noe du prøver å få opp der, og det kan du bare glemme. Og du kan stå og diskutere med meg med det læresett, du kan komme og diskutere til krampa ta det. Du kan aldri ta ifra meg at jeg har møtt en levende Gud. Du kommer aldri til å ta meg, ja, lever fra Gell, sa ditt og datt. Spiller ingen rolle hva de sier, disse verdens herskere. Jeg vet hvem jeg har møtt. Jeg vet hvem som er herre i mitt liv. Det kommer aldri til å rokkes. Jeg vet at Jesus lever, og på det bygger jeg mitt liv i tid og evighet. For jeg vet at på den bekjennelsen så rekker det rett inn i evigheten. Det han gjorde på Golgata, det han gjorde i påska for et par tusen år siden, det holder. Og det kommer til å holde. Og det er det som er evangeliet. Det er det som er kraften. Det er det som er dynamitten. Det var det som sprengte meg ut fra verden. Det var det som gjorde at jeg kan stå her og vitne og være frimodig. Og jeg vet uansett hvem jeg møter, så vet jeg hvem jeg tror på. Og den forankringen trenger vi i livet vårt. Vi må vite hvem vi tror på. Det må bli en sannhet. Det må bli levende inni oss. Vi må vite hvem vi tror på. Jeg kjenner dette livet, det skal leves inni oss. Derfor har jeg startet med disippeltreningsskole. Derfor er vi samlet her i kveld. Vi er ikke samlet her bare for et sosialt fellesskap. Vi er samlet her fordi at vi er et åndelig fellesskap. Uten den hellige ånd så har vi ingenting. Da kan vi bare legge ned all virksomhet. Vi kan legge ned alle menigheter. Hvis ikke vi har den hellige ånd med oss, så lenge vi lever i et åndens rike, menigheten er et åndens verksted, våre liv er et åndens bolig, og hvis vi utlader den hellige ånd, så har vi ingenting igjen i menigheten. Derfor er menigheten, da må den være fylt av den hellige ånd, og våre liv må være fylt av den hellige ånd. Og når den hellige ånd kommer til, så herliggjør det Jesus. Så herliggjør det Jesus. Og jeg spurte meg, Hilde, hva snakket jeg om sist gang på Blokkås? Jeg har ikke peiling, sa hun. Takk og lov, for det er sikkert ingen andre som husker det heller. Så da kan jeg egentlig bare si det jeg føler, for jeg kjenner i et påske,
så er du bare nødt til å forkynne noe med Golgata. Og alt dreier seg om det. Og alt dreier seg i våre liv, dreier seg om det. Og det har vært så sterkt for meg de siste par årene, så har jeg bare kjent mer og mer det med korsets kraft, det med evangeliets kraft, det med at mennesker får møte den levende Gud, det at vi skaper miljøer hvor den hellige ånd er til stede, hvor den hellige ånd er blant oss, hvor vi bare kjenner at mennesker får møte Jesus når de kommer inn her. Om det er muslimer som kommer inn, om det er av mennesker som sliter, uansett hva det er, så er min bønn at de skal møte den levende Gud. Sånn som Kristian fortalte der nede, du kommer inn på et møte, så kjenner du bare at Jesus er der. Du bare kjenner at han er til stede. Og jeg leser en bok nå, jeg har lest den, og jeg synes det er så sterkt om David Wilkerson, hvordan han bygde opp, fikk kallet til New York, iblant disse her gjengene, disse her som gikk der til livet av hverandre, hvordan han gikk inn der. En bondegutt hadde aldri vært i en storby i hele sitt liv, ledet av den hellige ånd. Og hvordan Gud var med han. Og sånn han bare stoppet opp og bare ba, Hellige ånd, nå må du ta over. Nå må du ta over, Hellige ånd. Og så begynte folk å gråte, og så ble Nicky Cruz frelst. Og så ble den ene frelst, og så ble den andre frelst. Fordi at han stoppet å prate. Han sa, jeg måtte bare stoppe å preke, sa han. Jeg måtte bare be den hellige ånd ta over. For gjengene satt ned i salen, og de var fulle av våpen og kniver og alt han kjente. Så gjør jeg her, hellige ånd, ta over. Ta over i disse hjertene. Og så ble de gjennombrudd, og så begynte de å gråte, og så falt de på kne, og så ble de frelst, og så tog de imot Jesus. Vi må ikke glemme den hellige ånd. Vi må ikke glemme Jesus Kristus. Vi har en kraft på innsiden. Ikke la det være et verk der vi gjør oss til. La meg slippe å bli skriftlærd, der jeg skal prøve å overbevise ved min intellektuelt begrensninger om hva som skjedde på Golgata. La det bli et hjertespråk i våre hjerter. Da det bare veller fram, for du har møtt den levende Gud. Det var det som skjedde på Golgata, og det var det han gjorde i påska. Han tog all vår synd. Han rettet opp en vei, en levende vei inn til vår far i himmelen. Han døde forsoningsdøden for mine synder, og ved det så kan jeg stå her, ved det kan jeg få kontakt med den levende Gud, og det er det som er budskapet. Det er det enkle budskapet vi skal ha ut. Om vi kjører rundt med mat som Olav gjør, eller om vi går på jobb som blikkenslager som Daniel gjør, eller om jeg reiser på møteserier, eller hvor vi er hen, så skal dette livet, det skal bare velle frem igjennom oss. Da blir vi en Kristi vellukt. Da bare kjenner de, wow, han har noe fra himmelen, hun har noe fra himmelen, og det er det vi skal bringe ut til denne verden, for vi kjenner vi har noe annet. Og verden blir tøffere og tøffere, frykten prøver å ta oss, frykten for det ene, frykten for det andre. Det kan være terroraksjoner, men vi vet hvem vi tror på, og de lengter etter dette evangeliet. Folk der ute lengter etter noe annet, eller det den verden har å gi. De lengter egentlig etter et møte med den levende Gud. Og jeg vil ganske enkelt, jeg skal ikke bruke lang tid i dag, jeg skal bare, tror jeg, nei, jeg tror ikke det. Jeg skal gå tilbake til påska for et par tusen år siden, og så skal jeg lese fra Matteus 27. Men fra den 6. time falt det et mørke over hele landet, like til den 9. time. Og ved den 9. time ropte Jesus med høy røst, Eli, Eli, lama sabachthani. Det betyr, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Da noen av dem som sto der hørte det, sa de, han roper på Elia. Og straks løp en av dem, tok en svamp og fylte den med vineddik. Han satte den på en rød stav og tilbød ham å drikke. Men de andre sa, vent, la oss se om Elia kommer for å frelse ham. Men Jesus ropte igjen med høy røst og oppga ånden. Og se, forhenget i tempelet revnet i to, ovenfra og ned. Og jorden skalv, klippene revnet. Gravene åpnet seg, og mange av legemen til de hellige som var sovnet inn, sto opp. Etter Jesu oppstandelse gikk de ut av gravene og kom inn i den hellige by og viste seg for mange. Men da høvedsmannen og de som holdt vakt over Jesus sammen med ham, så jordskjelvet og det som skjedde, ble de grepet av redsel og sa, i sannhet, dette var Guds sønn.
Halleluja. Da høvedsmannen, da offiseren, torturisten, han som hadde plagt Jesus i timesvis, så det som skjedde, så kom han med en bekjennelse i sannhet. Dette var Guds sønn. Et døgn tidligere, skjærtorsdag, etter de hadde delt det siste måltidet, så gikk Jesus ut i Getsemanehagen, gikk på kne der ute, ba den berømte bønnen: skje din ville, Herre, ikke som jeg vil, men som du vil. Da måtte gå et Getsemane over Jesus. Han måtte gi livet sitt over til Herren og si: ikke som jeg vil, Herre, men som du vil. Jeg hadde en skolelærer. Vi hadde kristendom på skolen i min tid. Det heter kristendomsundervisning, heter det. Det heter det ikke nå lenger. Jeg husker nesten ingenting fra skolen. Det gjør jeg ikke. Veldig lite. Men jeg husker en kristendomslærer i 7. eller 8. klasse. Så gikk han opp, og så forkynte han påskebudskapet til hele klassen. Jeg husker bare det han sa. Han sto der, det rørte meg så. Han sa: Jesus gikk ut der, og så sa han: ikke som jeg vil, Gud, men som du vil. Og så overga han sitt liv for vår skyld. Det er et sterkt bønn. Der lå Jesus. Samtidig så var denne høvedsmannen blant romerne. Samtidig var denne høvedsmannen inne hos Pontius Pilatus, inne i borgen. Fikk beskjed: gå ut og arrester opprøreren. En som kaller seg Jesus Kristus. En som samler masse mengder. Gå ut og arrester ham, for han er en opprører. Og jeg vet ikke, jeg bare vet det at høvedsmenn og offiserer på den tida, det var voldsmenn, det var mordere, det var mennesker som hadde tatt livet av andre for å komme til den posisjonen de hadde. For å bli en offiser, så hadde han sannsynligvis tatt livet av mange. Og han tenkte nok i sitt indre: jeg skal ut og arrestere en mann som heter Jesus. Det var mange opprørere på den tida. Det var mange som hadde opprøret mot det romerske riket. Så han tenkte: det er en enkel sak. Det er ikke noe problem. Jeg går bare ut og arresterer han, og så er jeg ferdig med denne jobben. Så kan jeg gå hjem igjen, og så kan jeg slappe av. Jeg er en liten enkel jobb med en liten enkel mann som går ut i Getsemanehagen. Jeg får bare gå ut og arrestere han, og så bli ferdig med det. Han hadde ikke peiling på han gikk ut i universets midtpunkt. Han møtte Guds sønn ut i Getsemane. Denne høvedsmannen, denne offiseren, han hadde ikke peiling på, han hadde ingen forutsetninger for å forstå hva som skulle hende han de neste timene, i ansikt til ansikt med Jesus Kristus, den levende Guds sønn. Så han gikk ut der, og så sier han: hvor er du hen? Hvor er du henne? Jeg er kommet her for å arrestere Jesus. Er det meg, sa han, så er jeg her. Er det du som heter Jesus? Eller som kaller deg Messias? Og hva det Jesus svarte? Han svarte, han sto foran hele gjengen. Så sa han enkelt og greit: jeg er, sa han. Og hvis du leser i evangeliene, så kan du se hva som skjedde når Jesus uttalte jeg er. Hele vaktstyrken ble slått i bakken. Høvedsmannen, offiseren, de ble slått i bakken av en kraft som gikk ut ifra den hellige hånd som bodde inne i Jesus. Så han sa jeg er, så møtte de Guds kraft. De lå flate alle sammen. Han klarte å reise seg igjen. Han klarte å arrestere han. Og han klarte å føre han inn til det høye råd, til ypperste presten Kaifas hus. De forhørte han, men ingen fant noen skyld hos han. Ypperste presten sa til han: jeg tar deg i dag i ed ved den levende Guds sønn, at du sier oss om du er Messias, den levende Guds sønn. Og så svarer oss Jesus: du sier det, jeg er. Og dere skal få se menneskesønnen sitte ved Faderens høyre hånd og komme i himmelens skyer. Hva skal vi med flere vitner, sier han.
Dere har jo selv hørt gudsbespottelsen. Hva mener dere? Han er skyldig til døden. Så førte de han til Pontius Pilatus. Opp til Pontius Pilatus. Og Pontius Pilatus spurte han, er du jødenes konge? Er du jødenes konge? Mitt rike er ikke av denne verden. Hadde mitt rike vært av denne verden, så hadde mine tjenere stridd for meg, så jeg ikke skulle overgis til jødene. Men nå er ikke dette mitt rike. Men så er du da konge, sier Pilatus. Ja, sier Jesus. Jeg er konge. Jeg er født, kommet til verden, og jeg skal vitne om sannheten. Jeg er kommet for å vitne om sannheten, og hver den som er av sannheten, hører min røst. Amen. Men Pontius Pilatus var gift, så kona hadde en drøm. Rør ikke ved denne rettferdige. Ha ikke noe med denne mannens død å gjøre, Pontius. Ikke rør ved ham. Så han fikk besøk av kona. Ikke ha noe med det å gjøre. Jeg har lidd, og jeg har drømt for denne Jesus, som dere prøver å få dømt til døden. Ikke rør ham. Pontius Pilatus begynte å bli feig. Pontius Pilatus tog av sine hender. Så sa han, jeg er uskyldig i denne rettferdige manns blod. Dette får dere svare for. Han tørte ikke ta noe stilling. Det var da høvedsmannen, offiseren, sto ved siden av. Hvordan skal jeg få den mannen til å knekkes? Hvordan skal jeg få denne mannen som kaller seg Jesus, Kristus, Guds sønn? Hvordan skal jeg få han til å trygle om nåde? For det var det han offiseren ville. Jeg skal få den mannen til å trygle om nåde. Og han begynte å piske han. Han begynte å slå han. Han begynte å spytte på han. Og de sto rundt han for å få han til å trygle og be om nåde. Vi snakker om min Herre. Vi snakker om min frelser, som gikk veien for vår skyld. Pontius Pilatus prøvde enda en gang. Hvordan skal jeg klare dette her? Jeg pleier å gi en fri, sånn. Og jeg har 2 røvere. Jeg har en som sitter i fengselet, som heter Barabbas. Han er en morder. Han er en tyv. Han er en løgner. Han har brutt alle de budene som finnes. I morgen skal han henrettes. Og så har vi Jesus her, som er den rettferdige. Jeg finner ingen skyld hos han, sa Pontius Pilatus. Hvem vil dere ha? Hvem vil dere skal bli gitt fri? Gi oss Barabbas, ropte folkemennene. Og jeg vet at Barabbas satt nede i det innerste fangehullet. Og jeg vet at han satt der og visste han var dødsdømt for noe han hadde gjort. Og så begynte fangevokteren å gå bortover gangen for å hente han. Nå er tida, Barabbas, der du skal få betale for dine synder. Nå er tida, Barabbas, der du må gjøre opp for alt det gale du har gjort. Nå er tida, Barabbas, der du skal dø, der du skal spikres på korset. For den døden du dør, den har du fortjent, Barabbas. Og Barabbas hørte denne fangevokteren, og satt inn i det mørkeste fangehullet. Og så åpnet døra seg. Har du hørt nyhetene, Barabbas? Hvilke nyheter? Jeg skal jo dø i dag. Har du ikke hørt det, Barabbas? Det er en annen som skal dø i ditt sted. Har du hørt nyheten om påskebudskapet? Det er en annen som skal dø i vårt sted, Barabbas. Du er fri. Ja, du har gjort deg fortjent til døden, men du er fri. Det er en annen som skal gå veien for deg, Barabbas. Du kan gå fri. Og så slapp de Barabbas fri, mens Jesus dømte de til døden. Og det startet med en orgie i sadisme. Det startet med noen timer
med tortur på verste plan. Det nihalede katt med sånne pigger på, som reiv kjøttet av han. Hele tiden, mens offiseren tenkte, nå knekker han vel sammen. Nå klarer han vel ikke mer. Nå begynner han vel å trygle om nåde. Men der står det at han ble ført fram like et lam. Ikke et ord gikk ut av hans munn. Jo mer han pisket han, jo mer kjøttet ble drevet ut av ryggen hans, jo mer begynte offiseren å tenke, hvem er det jeg har for meg? Hvem er denne mannen? Hvem er denne opprøreren? Hvorfor trygler han ikke om nåde? Det ser jo ut som han gjør det frivillig. For meg ser det ut som han gjør det frivillig. Det begynte å komme en tvil inn i hjertet. Kan det være noe i at han er Guds sønn? Hvem er det egentlig som er fanget her? Er det meg som er fanget? Eller er det han som er fanget? Han begynte å se en styrke inn i den mannen, som var en enkel sak å arrestere. Han begynte å se noe inn i den mannen, som var fra himmelen. Han begynte å skjønne, hva er det jeg er med på? Jo mer jeg plager han, jo mer jeg torturerer han, jo sterkere virker han. Og så skal jeg få han til å knekke og be om nåde. Du skal huske på at denne offiseren, han hadde plagt mange mennesker. Han hadde sett hundrevis av mennesker trygle og be om nåde. Og han visste hva som skulle til for å få mennesker til å trygle og be om nåde. Og han gjorde det han kunne for å få Jesus til å trygle og be om nåde. Men hvilken mann! Det var ikke en lyd. Hvem er fanget her? Hva er det med han? Det begynte å skje noe i hjertet hans. Og så tvang han gå via Dolorosa. Jeg vet ikke om du har vært i Israel, men jeg har vært i Israel, og noen har vært i Israel. Via Dolorosa, smertens vei. Ta opp korset ditt, Jesus, og gå veien opp til Golgata. Smertens vei. Og har begynt å gå. Og til slutt så nådde de Golgata-høyden. Hodeskallested. Og det var da han tenkte, nå skal jeg knekke han. For de la seg opp på de andre røverne med all den tyngde som gikk an å legge på skuldrene for å holde de nede. For de sparket og de slo. For det siste de ville var å få naglet fast hendene. Men de fikk naglet de fast. Så kom de til Jesus. Og så tenkte han, nå får vi legge han ned med makt. Men det var bare det at han la seg ned frivillig. Det var ingen som trengte å holde hans sine hender nede. Det var ingen som trengte å holde hans sine bein til korset. For han la seg der frivillig. Og de spikret naglene fast. Og så reiste de korset. Og da tenkte han, nå kommer tryglinga. For da fikk han hele tyngden, hele kroppstyngden på disse naglene. Men det var ikke en lyd ifra. Det var ikke en lyd ifra. Tida går, timene går. Det er en kamp mellom Gud og djevelen. Det var det kampen stod om. Mellom Gud i himmelen og djevelen og hans hær. Og den utspilte seg på Golgata kors, rett foran denne offiseren. Så ble han vitne til kampen mellom himmelens Gud og djevelen og hans demoner. Mørket kom over. Det ble mørke. Og han tenkte, hva skjer? Og så hørte han Jesus sa til han ene som hang på den ene siden, sannelig,
i dag skal du være med meg i paradis. Halleluja. Sannelig, i dag skal du være med meg i paradis. Det hang en røver på siden. Han hadde ikke gjort det eneste gjerning for å bli frelst. Han hadde ikke blitt helliggjort, han hadde ikke gått på bibelskoler. Men han sa bare, Herre, husk på meg når du kommer i ditt rike. Sannelig, i dag skal du være med i paradis. Det er sånn en Jesus jeg har, som gikk fri når jeg skulle bli dømt. Som åpnet dørene for meg når jeg var i fangehullet. Og sa, Sigurd, du er fri. Jeg skal dø den døden som du hadde fortjent. Og du er fri, Sigurd. Jeg hang også på korset. Kunne ikke gjøre gjerning. Hadde gjort så mye galt at jeg fortjente hver eneste en av den straffen som lå foran meg. Og jeg kunne ikke gjøre en god gjerning. Jeg måtte bare si, Jesus, vil du ha meg som det syndige mennesket jeg er? Så kommer jeg til det. Det er sånn en Gud jeg har. Han frelste oss mens vi ennå var syndere. Han sa ikke, Sigurd, du må gjøre deg fortjent til det. Du må ta deg sammen. Du må helliggjøres. Han sa, kom som du er. Og det var dette han ble vitne til, denne offiseren. Hvem i all verden er den mannen som henger der? Som til og med tilgir synder? Det må være en hellig mann. Det er noe rettferdig. Det er noe som er opphøyet, noe hellig i den mannen. Hva er det egentlig jeg har gjort? Hva er det egentlig jeg har vært med på? Hva er det jeg har gjort mot den hellige mannen som kaller seg Guds sønn? Hvem er det jeg har plaget? Hvem er det jeg har pisket? Hvem er det jeg har gjort det jeg kunne for å få knekt han? Hvem er den mannen? Han blir vitne til en åndskamp som aldri noen gang har utspilt seg i denne verden. Han blir vitne til en åndskamp hvor han skjønner at her er det noe med himlenes krefter som rokkes. Og det var den kampen Jesus tok for oss. Det var den kampen Jesus tok for hver eneste en i denne byen, i dette landet. Og det var den kampen som offiseren ble vitne til. Etter hvert som tida gikk, etter hvert som han så dette, så ble det forandret noe inni hjertet hans sitt. Han hører Jesus Kristus roper ut, Fader, i dine hender overgir jeg min ånd. Han hører at han har ropt på sin far. Han hører han har ropt på sin far, som om den høyeste Gud var hans sin pappa. Det begynner å komme et lite lys inn i denne offiseren. Hva er det som har skjedd? Og så henger Jesus der. Og så samler han sine krefter til et siste rop. Og det ropet, det går igjennom både jord og himmel og helvete. Det skaker universet. Det skaker den evige verden. Det skaker alt som finnes på himmel og på jord. Og det ropet, det er fullbrakt. Det er fullbrakt. Det ropet gikk tvers igjennom himmel og helvete og jord. For i det ropet så ligger seieren vår. I det ropet ligger friheten vår. Det er i det ropet vi kan feire påske med glede, med lykke, med halleluja-rop.
For det er det ropet at vi er satt fri. Det var i det ropet at hver demon måtte bøye sine knær og si, du er Herre Jesus, for det er fullbrakt. Og det er det som er vårt budskap. Frelsen er fullbrakt. Og i det samme øyeblikket han roper ut, han utånder sin siste åndedrag, så skjer det noe med denne offiseren, så skjer det noe i hans sitt indre. Sannelig, det var Guds sønn. Halleluja! I det øyeblikket så blir han frelst. I det øyeblikket så skjønner han hvem han har for seg. Og det er der vi må komme. Der kom jeg. I det øyeblikket jeg fikk se Jesus hvem han virkelig var, så kunne jeg si sannelig, det var Guds sønn. Og det er det som er budskapet vårt i påska. Sannelig, det var Guds sønn. Halleluja. Mørket forsvinner. Han ser den korsfestede. Han ser at mannen fra Nazaret er Guds sønn. Han ser at den rettferdige dør for de urettferdige. Han ser Jesus med sine øyne. Han får se han sånn som han er. Og det får vi når vi kommer inn til Golgata. Så får vi se Jesus sånn som han virkelig er. Han døde for hver eneste en her inne. La dette bli en påske der vi minnes det han gjorde på Golgata. Og vi kan rope ut til demonene. Vi kan rope ut med frimodighet. Det er fullbrakt. Halleluja. Det er fullbrakt. Frelsen er fullbrakt. La det bli et budskap i de dagene som ligger foran. Det er ikke noe du kan gjøre av deg selv. Det er ikke noe du kan ta deg sammen til. Det sa jeg sist gang her, og det kommer jeg sikkert til å si 100 ganger, 1000 ganger, hvis jeg lever så lenge. For jeg kommer til å si det så lenge jeg puster. Det er ingenting du kan gjøre i deg selv. Det er bare hans verk på Golgata. Det er bare ved å gi livet ditt til han at du kan bli frelst. Halleluja. Takker deg, Jesus, for at jeg kan legge resten av kvelden i dine hender, far. Takker deg, Jesus, for at jeg kan be for hver eneste en her i påska.